teatergjengen, og vi skuespillere her på Fyllingsdal Teater. Vi liker å møte mange forskjellige mennesker, høre om livene deres og ting de har opplevd. Sånn at vi kan lære av erfaringene deres og bruke det vi har lært når vi står på scenen. I dag skal vi møte en veldig artig person. Kom, bli med og se! Hei. Hei, hei. Mathias. Anders, hyggelig. Nina. Anders er meg. Magnus. Hei. Hei, hei. Hei. Jeg heter Anders. Hei, hei. Ja, dere lurer kanskje på hva jeg er for en person? Ja, jeg er jo da Anders Hindenes, men jeg har også et navn som heter Andini. Jeg har litt rar jobb. Så tenker dere hva jeg jobber med? Tryllekunstner. Ja, det er helt riktig, for det er ikke så mange som heter Andini som ikke er tryllekunstner. Hva er det beste med å være tryllekunstner? Det må jo være å se undringen i ansiktet til de man tryller for. Og hvis man gjør noe som ikke man forstår, eller som man forstår og sånn, så blir de her så desperat å si hvordan de gjør det, bare så snill. Men det er jo det som er det gøye da. Man skal jo ikke få det avslørt, for da ødelegger man hele mora. Så det er viktig at ikke noen tror at en tryllekunstner er der for å lure folk, men for å underholde folk. Har du sånn, forestillinger? Ja, det begynte jo med at jeg bare tryllet litt hjemme på gutterommet når jeg var liten. Jeg begynte faktisk allerede når jeg var ca. 8 år, og den begynte jeg å hente. Da tryllet jeg litt på rommet for meg selv. Så fant jeg ut at ved å lure folk, så folk ble imponert. Jeg synes det var veldig gøy da. Og etter hvert så fant jeg ut at jeg har lyst til å bli bedre. Og det er mange barn som liker trylling, sant? Men det er jo videre som det er litt vanskelig. Og heldigvis så var det et miljø i Bergen som drev med trylling, som jeg ble tatt inn, og der fikk jeg lære litt da. Ja, så utvekslet mange gode ideer da. Så ble det jo en jobb etter hvert litt sånn av seg selv. Er det din fulltidsjobb? Ja, det er nesten fulltidsjobb, men det er litt sånn at hvis man har en jobb, dere har sikkert hørt mamma og pappa, de klarer av og til på at jobben, det er så stress på jobben, sant? Og som skuespiller også, så kan det av og til bli veldig mye. Men det er veldig viktig, synes jeg, da, å beholde gleden i jobben. Hvis jeg skal jobbe bare med dette, så er jeg redd for at det kanskje kan bli litt slitsomt. Og da blir jeg kanskje lei av mine egne show, og så det er ikke fullt så gøy. Så derfor så har jeg valgt å ha en kjedelig jobb ved siden av, og så har jeg denne gøye jobben her til meg da. Hvordan kom du på navnet ditt? Andini, det var en helt tilfeldig situasjon. Da jeg bare sa, hei alle sammen, jeg heter Anders, som er jo egentlig navnet mitt. Så var det en jente i salen som sa, ja, men du må jo ha et tryllenavn. Ja, jeg heter Andini, sa jeg bare da, tilfeldig. Det er jo litt sånn at sirkusartister og sånn, de heter sånn Nardo og Houdini, og så det passer litt inn da. Og så heter det jo Anders, derfor Andini. Og så Andido, lurte på det, men det høres ut som du har brukt en Andido, så det er det ikke. Når ble du introdusert for trylling? Jeg tror det var når jeg var 5 år. Da så jeg på TV første gang trylling. Og det var David Copperfield, og jeg har hørt om han. Han gjennom en mur, kinesisk mur, og masse spektakulære ting. Og det tenkte jeg, der må jeg finne mer ut av. Mamma og pappa, de syntes det var litt skummelt da. For de trodde kanskje at trylling var litt sånn magi, svart magi og lignende og sånn. Så egentlig så fikk jeg ikke lov. Jeg var veldig liten å trylle da. Og første trikset jeg lærte, så jeg viste mamma litt, det var jeg nødt til å avsløre for dem. Og ellers så trodde de at jeg hadde gått bort. Så han er ditt forbilde da på en måte? David Copperfield var på en måte det. Han var et forbilde, men jeg har mange andre forbilder opp gjennom da. Men David Copperfield er den som er en som verdensklasse. Hva er det vanskeligste med trylling? Det vanskeligste med trylling er vel kanskje når jeg har et trylleshow, at det er veldig mange ting som skal klaffe på en gang. For det første så er det veldig viktig at publikum skal ha det gøy, så jeg må passe på og være passelig morsom hele tiden, og se at hvis det er noen som ødelegger litt, så må jeg klare å håndtere det.
samtidig så skal jeg jo få frem budskapet, huske det jeg skal si, som er viktig. Så skal jeg i tillegg få fingrene med meg, og så må jeg passe på at jeg holder ting riktig. Hvis man ser ting bakfra, så blir det feil, sant? Så det er veldig mange ting som skal klaffe på en gang. Og det er det som kanskje er det aller vanskeligste. Kan du vise det som er sikkert viktig? Hvordan man gjør det selv? Ja, når man skal trylle? Ja, det er jo en del teknikker som er viktig. Og for eksempel skal jeg prøve å trylle frem noe fra hånden her, ut fra løsløften. Så skal vi se når du bruker hånden sånn, blåser. Se om jeg fikk frem noe her. Nei, det gikk ikke det. Å, nei, vent! Jeg kom i den hånden i stedet. Så hva jeg gjorde nå? Så du det? Jeg tok over fra lommen. Det jeg gjorde nå, det heter misdirection på fagspråket. Og det betyr å avlede oppmerksomheten. Og når jeg tar en sånn ball som dette her, og får den til å for eksempel forsvinne, så dere det? Der var den igjen. Så var det jeg gjorde nå. Hele hemmeligheten rundt det trikset var at jeg råker til å følge med på den hånden. Da kan jeg gjøre andre ting med denne hånden. Det er det prinsippet som vi bruker veldig mye når vi tryller. Og hvis jeg holder den bare sånn, nå ser dere opp på denne hånden her, sant? Og ved å bruke det prinsippet, så kan man få det til å se ut som man forsvinner. Ok, så holder jeg den bare her. Ingen som har sagt at ballen er i den hånden. Det kan godt være at den er i den, og det er den jo. Sant? Men fordi jeg bruker mitt blikk, og leder dere opp til den hånden, så kan jeg få det til å se ut som denne ballen blir borte. Og dette er en viktig del av trylling. På en måte tvinge publikum til å se retningen man ønsker. Da kan man skjelle. Har du lyst til å prøve? Like oppmerksomheten i den hånden, ja. Ja, det er bra. Blir du fortsatt imponert når du ser trikset sånn? Ja, det gjør jeg. Og ingenting liker bedre enn trylling som jeg ikke skjønner noe av. Så det er jo det som er underholdningen, og det som er verdien, ikke sant? Å avsløre tryllekunster, det kan være litt gøy, men hele hensikten med tryllingen er at man ikke skal forstå det. Så når man har vært tryllekunstner en stund, så begynner man å skjønne prinsippene, for det er mange av de samme prinsippene som går igjen og igjen og igjen. Men da prøver jeg å liksom glemme de litt, og bare kose meg med det som skjer, som jeg ikke skal forstå. Så ja, det er viktig å la seg undre, selv om man er tryllekunstner. Kan man lære triks? Ja, det er jo en regel at tryllekunstnere alle skal avsløre triksene sine, men jeg hadde ikke tenkt å fortelle det til noen av det. Ok da, jeg har noe med noe så jeg skulle vise dere. Og nå skal vi bruke et tau. Her skal vi ha en lang tau på igjen, det er faktisk verdens lengste tau, i hvert fall i den størrelsen her. Ser det greit ut? Så har vi også en saks. Sjekke den. Og et sånt tau, det har alltid to ender, som dere ser her. Og så har vi den her, den heter midten, ikke sant? Midten, det er den buen som vi får når vi holder tau sånn. Kanskje du kan klippe over midten? Ja. Nå er du sikker på at du har klippet den i to. Så vil jeg at du bare skal ta sånn blåse. Og dermed så blir det helt igjen. Wow. Jeg lovte jo å avsløre det, sant? Og nå skal dere få vite hemmeligheten. Det som er viktig er at man ikke bare lærer seg hemmeligheten når man så lever før man gjør det. Skjønner at jeg har nemlig noe annet i hånden enn det tauet. Se her. Jeg har et lite tau til. Det tauet du klippet over. Så når jeg startet nå, så hadde jeg det lange tauet, så hadde jeg en liten taubit som hadde gjemt inn i hånden. Og vi tryllekunstnere, vi har noe som heter å palmere, og holder vi det inn i hånden på en sånn måte at
Han holder ganske avslappet. Og hvis de gjør sånn, så skjønner jo folk at jeg har mye der. Hvis jeg holder hånden litt sånn, så ser det mye mer naturlig ut. Tjener du penger på dette? Ja, sånn som tryllekunstner så er jo ikke penger nok på det, selvfølgelig. Jeg tryller bare frem, sant? Nå er jeg i den litt uheldige situasjonen at jeg har en kone som er tryllekunstner. I hvert fall skulle en tro det, for hun er grådig flink til å få penger til å forsvinne. Og da er det viktig å kunne trylle, sant? Så jeg vet ikke, har dere noen penger? Jeg kan vise hvordan man kan... Ingen som har penger, og jeg har faktisk en penger. 50 kroner. Ja, det er jo en grei månedslønn. Det er for en tryllekunstner. Trenger jeg ikke mer. Jeg har sjekket forresten til månedlig 50 da. Så tror vi har masse objekter. Ja, håper det. Det er lite penger, så det her vet du. Ok, vi bretter opp ermene her nå, bare for så ikke det skal misforstås at vi bruker noen ermer til noen måte. Så er det viktig at vi bretter en gang sånn. Nå må vi ikke blunke, for da går vi glipp av dette her. Jeg merker til at fingrene mine ikke har noen omstendighet forlater hendene. Det er en viktig detalj med seg. Sånn, da har vi litt mer ute med. Vær så god. Så fikk du ekstra. Ja, så sånn må vi gjøre dette. Bare ikke gjøre det for mye, for da skaper vi så mye inflasjon, så ja. Har du sett en skjerp med to? Ja, du vet at det er jo et triks det der med å sage damer i to. Og jeg har gjort det på min kone. Heldigvis klarte jeg å sette henne sammen igjen da. Så vi skulle jo underholde for svigermor i 60-årsdagen hennes. Hun hadde jo alt som visste ikke hva gave vi skulle gjøre, men vi tenkte vi lager et show der vi sager min kone som datteren hennes i to, og så setter hun sammen igjen da, riktig nok. Så det gikk jo bra, men det var mye styr. Vi måtte jo drive og lage dette her i garasjen, og naboen begynte å lure på hva vi drev med når vi stod der og tok den. Hun minner i en kasse og saget og styrte på ved tunnelen. Det gikk jo bra. Ja, hun visste nok ikke hvordan det foregikk. Det går ikke an å bare ta en tilfeldig person og sage to, da tror jeg de hadde blitt livredd. Tusen takk for at du snakket med deg. Det var lærende. Ja, takk for at jeg kom her. Ja. Ha det bra! Ha det!